Vi må utnytte strømnettet vårt smartere gjennom hele døgnet. Om natten det god plass på nettet. Derfor innfører vi i Glitre Energinett lavere nettleie fra klokken 22 på kvelden til klokken 6 om morgenen i vintermånedene. Da kan du lade elbilen sikkert og billigere mens du sover. I Norge vi vant med å ha et strømnett som tåler at alle bruker den strømmen de trenger, når de trenger den. Men strømforbruket vårt øker, og da får vi to valg. Vi kan enten bygge ut strømnettet for å tåle rushtidene på dagtid, når vi bruker mest strøm. Det en kostbar løsning. Eller vi kan flytte noe av strømbruket vårt til natten, når det god plass på nettet. Klarer vi å fordele forbruket vårt jevnere gjennom hele døgnet, sparer vi samfunnet for store beløp. Det betyr rimeligere nettleie for deg som kunde. Glitre Energinett bidrar med å redusere nettleien mellom klokken 22 og 6. Da kan du flytte elbilladningen til natten og spare opp mot 1000 kroner i løpet av et år. Men husk, du bør ikke sette på oppvaskmaskin og vaskemaskin når du legger deg. Det har med brandsikkerhet å gjøre og gir uansett liten besparelse. Det elbilen som utgjør den virkelige forskjellen, og de fleste elbil-apper gjør det mulig å stille inn på nattlading. Strøm som brukes smart penger spart.